Velkommen tilbake til Morten Krogvold digitale workshop. Så hyggelig at dere går videre. Og dette jo mer interessant for meg, altså. For når vi kan komme litt ut over nybegynnerstoffet og grave litt dypere. Og når dere nå tilbake, så betyr jo dere at dere har en motivasjon. Og kanskje funnet ut på hva dere har på hjertet. Jeg tenker på den greske filosofien. Da var det jo snakk om at vi hadde fire kroppsvæsker, og at vi hadde fire behov. Og det ene var å skape, altså, som kommer ut fra melankolia, som betyr svart galle. Altså menneskets store behov for å skape et eller annet. Og det er det jeg tror dere nå har gått på det toget. Og da tror jeg ikke dere slipper unna, for det er så interessant å fordype seg i dette faget. Jeg tenker på hva pokkeren skulle ha gjort hvis jeg ikke hadde gjort det. For jeg er nå 70 år, og desto mer jeg holder på med, desto mer interessant er det. Jeg mener at det aldri har vært så interessant som nå, for man graver dypere og dypere og dypere. Her møtes vi litt personer da, via skjerm, hvor jeg kan snakke til hver enkelt. Og jeg synes også dere kan komme med noen tilbakemeldinger på stoff som dere har lyst til at jeg skal bringe inn i de nye foredragene, så det blir en toveiskommunikasjon her, og ikke bare en som snakker til dere, men at dere returnerer. Og det som vi skal prøve på nå, det er å grave opp den der vanetenkningen, og prøve liksom å se verden med nye øyne. Som dikteren Kolbein Falkeid sier, vanen dugger pupillen, og undringen den gamle følgesvenn har glemt telefonnummeret. Og hvis vanen dugger pupillen, da er vi parkert, altså. Og hvis undringen, det er jo det aller viktigste, at vi skal undre oss over ting. Og Einstein sa at det er to måter å leve sitt liv på. Det ene, å ikke undre seg over noen ting, og det andre er å undre seg over alt. Og da kan man spørre hva man velger. Jeg tror dette ble veldig interessant å få dere som er motiverte tilbake. Så da sier jeg som Inga Bergman, da kjør vi jækler! Velkommen!